Nå har jeg møtt det sykeste dyret jeg noen gang har sett. Jeg blir nesten redd av å se på det. Det går så virkelig. Det er en slått. Et dovendyr. Et dovendyr. Nei! Oi, han bærer. No. What? Han bærer. Hæ? Det blir vel en slått. Jeg må filme det her. Han flyr. Det er Superman. What are you doing? Der lander han. Det er det villeste jeg har sett på lenge. Jeg vil også klappe han. Jeg tok på han! Jeg tok på han! Vi har sett en slått! Det er et dovendyr. Dramatikeren Henry. Ja.